Rydder seg garer på øyer, langs strender og i daler. De livnærte seg av det skogen, sjøen og jorda gav. Kvinnherra er en stor landbrukskommune, den nest største i Hordaland og den største hjortekommunen i landet. Fjorden ble fremdeles nyttet til både fiske og ikke minst til oppdrett av fisk. Denne naturen gjev grunnlag for en stor produksjon av strøm og et rikt og variert friluftsliv. Kultur- og fritidsaktiviteter er det mye av i Kvinnherad. Her finner du over 500 lag og organisasjoner. Kulturvernorganisasjoner, idrettslag, skytterlag og hele 13 korps som skaper liv og stemning i bygda. Rosendal er turistbygda i kommunen. Her ligger også den største attraksjonen, Baroniet, det eneste av sitt slag i vårt land. Båtturisterne finner fine og godt organiserte gjestehamner. Husnes båthavn er flere ganger kåret til den beste småbåthavna i landet. De offentlige tjenestene er av god kvalitet og utvikler spesielt med tanke på å legge til rette for de som vil bo her i kommunen. Kvinneringene er et gjestfritt folk som vil ta godt imot deg enten du kommer på besøk eller skulle ønske å bosette deg her. Velkommen til Kvinnherad kommune.